Det var noen fra forrige video som lurte på hva er det som har skjedd med mikrofonen din, fordi den bøyd. Som den kløna jeg så har den falt i bakken to ganger, og jeg aner ikke hvordan jeg fikser den. Så hvis noen har noen tips, come at me! Jeg har prøvd å forberede meg til den videoen her i over en time nå, fordi jeg er så ukonsentrert. Vokabularet mitt har gått i døra for veldig lenge siden, og jeg vet ikke helt hva det er som skjer. Holder jeg på å få en hjernedrypp? Men i hvert fall, velkommen til ny video. Oi, du var jo her, du. Her er jeg. Ja, kjempekjapt. Jeg sitter og drodler videoer der. Men som dere ser i titelen så skal vi, ja, vi skal lese opp litt mensenhemmeligheter. Ja, mensenpinligheter slash hemmeligheter. Let go! Ingen hemmelighet, men da jeg fikk mensen, nekta jeg å innse det og gikk med svart joggebukse. Jeg ser at det blør, men jeg fortrenger at det blør. Jeg lånte shortsen til venninna mi, og jeg blødde gjennom hele greia. Ga den ikke tilbake. Ja, nei, det er jo noe som kalles å vaske klær, da. Men jeg skjønner jo det at når man menser ned noe som andre sitt, så blir man jo litt sånn, ok. Åh, jeg må bare hente vann. Det er så varmt. Noen ganger hiver jeg tamponger i do hvis det ikke er søppelbøtte lett tilgjengelig, og det må jeg si at jeg er fryktelig dårlig på å kaste OB-er i søppelbøtta. Nå har ikke jeg hatt mensen på drit lenge, så jeg har ikke gjort det her på drit lenge. Men jeg også er veldig flink til å kaste tamponger i do, og det er dumt, det skal man ikke gjøre. Det tette rørene, ikke gjør det, jenter. Veldig fun fact, jeg var på P3-innspilling for et par dager siden angående mensen, og jeg vet jo at jeg har ikke hatt mensen på drit lenge, men så begynte vi å kødde med at ja, nå blir vi sikkert synkroniserte alle sammen her, fordi alle gikk på p-piller og så og så og så. Nå har jeg fått mensen. Hæ? Fordi at jeg var dårlig for 2-3 uker siden å ta p-pillene mine, så jeg hoppet over og glemte og litt sånn. Og så nå så har det kommet litt, og da, jeg vet ikke, for jeg har jo glemt p-piller tidligere, men da har det ikke skjedd. Men det er jo det er så mye mensen for tiden. Mensen. Og da blir vi så synkronisert av oss, alle som ser på den videoen her. Om dere får mensen i løpet av noen dager. Har ikke mensen, men sier til alle at jeg har det. Det tror ikke jeg du er den eneste om å være. Jeg også gjorde litt det til mine venner, fordi jeg anså meg selv som veldig sent ute. Jeg var den siste i klassen, fikk det 10. klasse. Og jeg også sa til enkelte folk, ja, jeg har fått mensen. Jeg sa til og med til første fosterfamilien jeg flyttet inn til, fordi jeg ville at de skulle synes at jeg var kul. Tør ikke bruke tampong, men føler det siden jeg 17, så må jeg gjøre det. Absolutt ikke! Det er jo en grunn til at det finnes flere alternativer, og det er fordi at man skal bruke det som er best for seg selv. Men det er mange som er redde for å bruke tampong. Hvis det, for eksempel hvis man ikke har hatt sex, så sier folk at ja, da er det så mye trangere og bla bla bla. Og sånn er det ikke. Men hvis du er en person som blør veldig lite, og som får vondt hvis du bruker den minste tampongen, så anbefaler jeg heller å bruke bind, for det er ikke noe deilig å gå rundt og kjenne på tampongen. Men hvis du blør litt sånn middels eller veldig mye, så anbefaler jeg faktisk å bruke tampong, fordi da slipper man det der at man føler at man smører hele tissen med blod. Det er ikke så veldig deilig. Men du bruker akkurat det du har lyst til å bruke. Det er jo ingen som, altså det er jo bare du som ser hva som er i din tiss, holdt jeg på å si. Jeg får ikke inn OB fordi jeg ikke finner hullet. Og det, du er sikkert ikke den eneste som sliter med det heller. Men da kan jeg gi deg et veldig godt tips til å få inn en OB på en veldig enkel måte. Og det er at når du står på badet for eksempel, så tar du det ene beinet ditt og setter opp på dolokket, fordi da får man, da åpner glufsa seg. Glufsa, nei, vi sier fiffi. Altså, vi jenter har jo tre hull, rumpehullet, og det er urinrøret, og så finnes det det hullet som tampong eller penis skal inn i. For det er jo mange som sier at de ikke kan tisse fordi at man har i OB, men tisse kommer ikke ut av det hullet som OB-en skal inn i. Og det finnes bare et stort hull som tampongen får plass i. Urinrøret er så stort som en knappenål, liksom, i åpningen, så der får du ingenting inn. Men sett det ene beinet høyt opp, og det her lærer du deg raskt, jeg lover. Jeg blødde gjennom for første gang jeg fikk det, og det var på skolen. Dette vet jeg er mange jenters verste mareritt. Så ok, når jeg fikk mensen, så fikk jeg vondt i magen, og så fikk jeg det typ en time etterpå. Men hvis du på en måte føler litt en sånn annen type følelse i magen, nederst til tissen, eller at du har litt ekstra vondt i korsryggen, men det kommer ikke noe mensen, så kan den at det er rett rundt hjørnet. Så da anbefaler jeg deg å ha med deg bind i skolesekken, for eksempel, sånn at du alltid er klar. Eller, sånn som meg, når jeg er rett rundt hjørnet og skal få mensen, så har jeg alltid bind i trusa for sikkerhets skyld. Men det er liksom litt sånn vi har lagd. Plutselig så kommer det, og det er på en måte, det er ikke noe vi kan kontrollere. Mindre du kjenner det litt på kroppen, det er ikke alle som gjør det heller. Men du er ikke den eneste. Det er sykt mange
mange andre jenter som også sitter med samme følelser, som vi ikke vil gå på skolen i tilfelle de får mensen til og med. Om jeg ikke har nattbind, bruker jeg to vanlige, hashtag bleie. Bind er jo noe man sier at man skal bruke på natta, nettopp fordi at en OB egentlig ikke skal være inne i tissen mer enn 8 timer, og det er mange som sover i mer enn 8 timer, og grunnen til at OB-en ikke kan være inne så lenge er nettopp fordi at man kan, det blir jo veldig klamt, og så kan det begynne å vokse bakterier, og det er jo ikke så veldig digg. Så bind eller nattbind er jo det beste. Var hos eksen, bytta tampong, men var ikke i pose i søpla, spilte ned og tetta doen. Ja, men altså, man blir jo desperat, hva annet skal man gjøre, så man putter den i lomma, liksom. Kan jo se om man finner noen søppel på, altså, kjøkkenet, man vil jo ikke kaste en OB på. Men det var jo maks uflaks, da. Svær klatt med blod og slim kom ut av tissen min, og den landa på gulvet. Er deilig? Noen ganger wiper jeg fitta med fingeren i offentligheten for å se om jeg har fått mensen. Det er vågalt. Det, da håper jeg du går med sminkservietter eller noe wipes av noe slag, fordi du vil jo for det første ikke lukte tiss på fingeren, og for det andre hvis det er blod, what do you do then? Men ja, det er jo mange muligheter å sjekke om man har fått mensen på. Jeg hadde jo på meg en hvit truse i dag tidlig. Gikk på badet for å pusse tennene, og oi, der var det en flekk på trusa. Ja. Har ikke fått mensen enda, og jeg 13 år, hva skal jeg gjøre? Nei, da står du foran speilet, så gjør du øvelser som det her. Neida. Mensen kommer når det kommer, det er ingenting man kan styre. Det er litt kjipt at man ikke kan styre det, fordi man vil jo gjerne ha kontroll over kroppen sin, men det har man faktisk ikke. Så det du kan gjøre er å vente. Som sagt, jeg fikk det ikke før jeg var nesten 16. Så du har, det går helt fint. Slapp helt av, du er ikke under. Jeg var på skolen, to jenter kom bort til meg og sa at jeg hadde blødd gjennom buksa. Buksa mi var gul. Men det er bra, jeg skjønner at det er flaut, men det er mye flauere hvis folk ikke sier noe og... Ha, skjønner du? Så de var veldig snille med deg. Selv om det var flaut, så er de jenter backer. Har ikke fortalt det til mamma eller pappa? Nei. Og det er jo mange som velger å ikke gjøre det heller. Men jeg anbefaler deg å snakke med mamma, fordi noen får mensensmerter, og man trenger med melding til skolen, og da må foreldrene... Altså, det er veldig greit at bare mamma vet det da, for eksempel. Om du har noen spørsmål, eller... Og ikke på en måte hvile skuldrene dine på at for eksempel jeg eller en annen person lager en video om det, og forklarer sånn og sånn skal skje, og dette og dette er lurt, så er det mye bedre å ha en person du bare kan banke på soverommet til og si at... Nå har jeg fått mensen av OB, kan jeg låne deg. Det er noe galt med hullet, så når jeg skal ta ut tampongen, sitter den seg fast der nede. Vondt. Det kan jeg forstå er vondt. Jeg tror ikke det er noe galt med hullet. Det jeg tror er at du har en for stor tampong, og at det jo ikke blør så godt at den sklir ut når den er ferdig, holdt jeg på å si. Fordi jeg også er sånn, hvis jeg hadde brukt OB den siste dagen av demensen, og nesten ikke blør, og så skulle dra den ut, så gjør det vondt selvfølgelig. Fordi at det er jo som for eksempel, hvis man skal ha sex og ikke er våt, og skal ta inn en penis, for eksempel, så gjør det jo vondt. Men hvis man har glidemiddel, eller hvis man er våt, så går det jo mye smudre. Ikke sant? Samme med OB-en. Den trenger blod for at den skal være smudd og dra ut. Så da anbefaler jeg deg heller å bruke bind, eller mindre tamponger. Jeg pleier å slå meg selv hardt i magen. Det hjelper mot mensensmerte. Jeg ville ha mensen helt til jeg fikk det. Nå angrer jeg på at jeg ville ha det. Ja, altså det er jo ikke noe å angre på, fordi det kommer uansett om du vil ha det eller ikke. Men det er litt det her jeg prøver å si til dere som ikke har fått mensen. Nyt det. Altså det er jo ikke et helvete å ha mensen. Det er jo ikke det jeg sier, ikke gruder eller sånn. Det kommer en gang i måneden og varer i noen dager eller sånn. Slapp helt av. Men det er jo mye deiligere å ikke ha det. Så til dere som vil ha det, bare nyt at dere ikke har fått den da. Hver gang jeg har mensen, begynner jeg å hikke mye. Ja, ok. Ja, det... ok. Blødde gjennom på første date med kjæresten. Ja, men dere er jo kjærester da, nå. Da gikk det jo greit. Men da hadde jeg stresset, tror jeg. Jeg hadde sittet der og pratet med han, og jeg hadde ikke fulgt med. Jeg hadde bare tenkt på hvordan i helvete skal jeg komme unna denne situasjonen her. Men jeg har jo blødd ned en kjæreste sin seng tidligere, så det har jo vært der, typ. Jeg pleier å leke med de større klumpene med blod som kommer ut. Namn. Namn? Turte ikke fortelle mamma om mensen, så jeg kastet bindet i do for å skjule det. Gikk det ned i do i det hele tatt? Det lurer jeg på. Alle i klassen brukte tampong, men jeg tør ikke. Nei, og det er helt greit. Det er ingen som tvinger deg til å gjøre det. Da kan du bare si at du bruker OB da. Hvis det er det som er greia. Jeg skjønner ikke hvorfor det er populært å bruke OB framfor
bind. Det skal holde inn mensen, liksom. Hva faen? Bruk noen klut for alt jeg bryr meg, liksom. Har kastet opp på gata i sentrum av byen jeg bor i, fordi mensensmerter. Jeg har heldigvis aldri vært der at jeg har kastet opp på grunn av mensensmerter. Jeg har ikke så mye mensensmerter. Thank God. Mm. En gang så blødde jeg gjennom mens jeg hadde tampong i. Hva kan ha skjedd? Enten så har du kanskje ikke puttet tampongen langt nok inn, eller så har du gått med den for lenge, og så har det kommet blod, fordi at den suger til seg blod, og hvis den er fylt opp, så har den jo ikke mer, den får ikke sugt til seg mer blod, så da renner du jo gjennom på en måte da. Jeg blødde gjennom på hospitering på første dag på VGS. Ja, det var litt det samme som jeg gjorde også. Jeg blødde heldigvis ikke gjennom, fordi jeg rakk do, for jeg begynte å kjenne den murringa i tisten. Så jeg, det var, ja, hospitering, det var det jeg også var på. Løyet om at jeg har mensen, og nå har jeg faktisk fått det. Tør ikke si sannheten, anonym. Samme med meg. Jeg også sa til fosterforeldre og til enkelte venner at jeg hadde fått mensen selv om jeg ikke hadde fått det. Så jeg, det var jo krisen jeg først hadde fått det, for det var det få jeg kunne spørre om ting. Gikk med OB i 2 uker. Fikk sjokk i snuggerdu og ble sykehus i 1 uke. Hva i alle dager? Oi, what? 2 uker? Glemte du den inni der, eller hva? Uff. Jeg er redd for å mense i dusjen når jeg har mensen. En ting som jeg har lagt merke til, og jeg vet ikke hvorfor, det er noe jeg kanskje kan snakke med jordmora om, som også er helsesøster og alt det greiene der. Som forresten det blir en del to på, for det var jo helt syke på den like-knappen. Men det er at når jeg står i dusjen, så er det sånn, ja det er litt sånn overflødig blod på tissen på en måte, men det renner aldri i dusjen. Det renner aldri blod i dusjen når jeg dusjer. Det synes jeg er veldig rart. Jeg er alltid veldig kåt før jeg skal ha mensen, sånn uka før. Og det er også veldig normalt, og det er også veldig normalt å være kåt når du har mensen, fordi det er jeg. Åh, jeg har en historie jeg skal lage storytime på når det kommer til det greiene der. Men ja, jeg er springkåt når jeg har mensen, og jeg er kåt person fra før, liksom. Så det er jo, man ligger jo og gnir seg mot madrassen og sånn, liksom, nesten. Husker det skjedde med meg en fredag, jeg hadde blødd gjennom på stolen. Trodde stolen skulle blitt vasket i løpet av helga, eller noe, men så var det der til mandag! Vaskedamer, hallo! Do your job! Jeg skulle på do i friminuttet, og så mistet jeg tampongen foran en guttegjeng. Åh, altså sånn barneskole, ungdomsskole gutter er jo så umodne at det er jo, altså når jeg sitter og ser på det her klassen, jeg synes det er så gøy å se på klassen, det er jo noen måter siden nå da, men der var det en jente hun ble mobba fordi hun hadde mensen, og guttene bare mensen, og er det sånn? Er gutta så ekle mot dere på skolen og mobber dere fordi dere har mensen og sånn? Fordi det er skikkelig, skikkelig dårlig gjort. Er du en gutt som gjør det? Ikke gjør det, fordi at jenter synes at det er litt sånn kleint og litt sånn sårbart og sånn i starten, og da blir det jo i hvert fall villere at andre personer skal gå rundt og skjemmes, liksom. Skjerp dere, gutter. Jeg er jo ikke sikkert de gjorde det, men hvis det er tilfelle at gutter gjør sånn, synes jeg er skikkelig dårlig gjort. Og en annen ting også er at gutter må slutte å si sånn, har du mensen eller? Har du penis eller? Det er ikke greit. Det er ikke greit. Jeg bruker dopapir i stedet for bind når jeg sover, fordi jeg ikke stoler på bind. Er det noe du burde stole på fremfor papir, så er det bind. Fordi bind har en plast inni seg som stopper blodet, mens papir trenger det seg gjennom med en gang. Så bind er noe du absolutt skal stole på fremfor papir. Papir kan du ha i en halvtime, og så må du bytte det, fordi at det smuldrer, og det... Nei. Jeg lyver om at jeg har mensen for å slippe unna sex, om det ga mening. Ja, altså, det gir jo mening, men hvis du er et forhold, så... Så må du jo kunne klare å være ærlig med kjæresten din da, og si at du ikke vil ha sex. Du ikke føler for det, eller, og det er helt greit det. Fordi at når du faktisk får mensen da, hva gjør du da? Jenter spiser deres brukte tamponger for å få blodet tilbake i kroppen. Altså, kroppen produserer blod hele tiden, så du trenger ikke å spise, altså... Ja, hva gjør du når du tar blodprøve da? Ber du om å få blodet tilbake etter du har tatt testen, sånn at du kan drikke det liksom. Eww! Vet ikke om det ansier som en hemmelighet, men jeg bruker bokserne til typen min når jeg har mensen. Og vet du hva? Alle har mensentruser. Skaff deg en mensentruser. Altså, hadde jeg hatt kjæreste, så hadde jeg brukt bokserne hans, ja. For det er så mye deiligere å bare bruke bokser i stedet for en tampong, eller... Nei, i stedet for en tampong. Nei, det var ikke det jeg mente. Jeg mente ikke å bløne. Nei! Jeg bare begynte å tenke på en gutt, og så ble jeg bare helt ukonsentrert. Ok! Ja, nei, men altså, det er sykt mye diggere å ha en stor truse, i stedet for å ha en G-streng når du har mensen, liksom. Men bruk OB eller bind for all del, hvis du låner noen andres truser. Jeg skulle hatt mensen nå, så jeg ligger våken og stresser helt sykt mens kjæresten min sover. Skal jeg si dere noe? Stress utsetter mensen. Det er veldig rart, og det er derfor
jenter tar graviditetstester, de ser at de ikke gravid, og så kommer mensen dagen etterpå. Fordi da slapper du av, og da kommer mensen. Når jeg blør gjennom i senga, er det ikke alltid jeg orker å bytte sengetrekk på veldig lenge. Oi. Ligger du... Girl. Nei! Skift på seng! For en jente i klassen jeg sterkt mislikte, så hang min brukte tampong på skapet hennes! Girl! You a mean bitch! What? Vi tok konditorfarge på bind og klistret det på hele guttedoen på skolen. Noen andre fikk skylda. Fy faen, så mye slemme mean bitches der her. Vet ikke hvilken vei jeg skal tørke meg etter jeg har bæsjet mens jeg har mensen. Altid. Tørk deg fra tissen og bak til rumpa. Ikke sånn, men sånn. Fordi rumpa har masse bakterier, spesielt når du har bæsja, at du vil ikke gni det inn i tissen. Da kan tissen bli syk, og så... Den veien. Du vil ikke ha bæsjerester i tissen. Bytt av bind i et prøverom. Ja, men altså, er det tilgjengelig, så gjør man jo det. Men du tok med deg bindene, håper jeg, videre, fordi... Craver vannmelon med nougatter? Jeg kan typ se for meg at det er godt, men det er aldri noe jeg hadde tenkt på selv. Ok, dere, jeg tenker at jeg gir meg for nå, men det var... masse flere hemmeligheter der som jeg gjerne ville snakket om. Så jeg tenker at jeg gjør en del 2 av denne videoen hvis den går bra, og hvis dere vil gjerne gi videoen en tommel opp så jeg ser hvor mye dere liker den, og så skal jeg vurdere en del 2. Det var veldig mye sprø greier der, så jeg gleder meg til å lese flere av de. Men jeg håper at dere likte videoen. Ikke stress med mensen, det kommer når det kommer. Ingenting å grue seg til, det er noe alle kvinner går igjennom, så yes. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere husker å gi den en tommel opp, snakkes vi i neste video.